Her, like ved Oslofjorden, på Nordstrand i Oslo, bor Magne Mjærum. Han er hodet bak et unikt mannsarbeid som vi skal få lov til å være med på i dag. Velkommen til Basar. Hei! Hallo! Hyggelig! Ja, det er så bra! Er du på tur i dag? Ja, crushed! En kveld i måneden så tar Magne her med seg gutta på tur. De er en gjeng mannfolk som går ut i Østmarka. Og har det hyggelig sammen, tror jeg. Og i dag skal jeg være med som første kvinne. Det blir bra, vi skal prate sammen litt først. Det gjør vi. Vi går bort og setter oss. Ja. Magne, den gruppa din kaller seg for Vandringsmannen. Hva er det som egentlig ligger i det navnet? Jo, altså vandringsmann, det har jo på en måte litt sånne innebygde mening i seg da. Vi er på vandring, og så er det en mannsgruppe da. Så er det litt innhold i det som kanskje peker litt i, kanskje litt i retning av det man tenker på vandring eller pilgrim eller sånne temaer da. Det er flere sånne grupper etter hvert, forstår jeg? Ja. Vi startet denne første gruppa for en, jeg tror det var det 2001 faktisk, denne gruppa her da. Så vi kaller den av og til for Urmannen. Ja, Urmannen, det høres veldig stort og flott ut. Nei, jeg ble bedt om å være en vismann på en rekerestaurant i Stavanger på en sånn konferanse. Og følte meg liksom så bortkommen blant rekene og alle gjestene på den restauranten, så tenkte jeg, nei, jeg skal reise hjem også, for jeg hører hjemme i skauen og skal finne vismenn som kan sitte under et tre. Og så er det et mannsarbeid da, fordi det er også en misjonsforening at vi har et verdensvidt perspektiv da. Så vi får kombinert ganske mange ting da. Så dere sitter under trær og aviser? Ja, vi går tur for å trimme litt flesk. Så skravler vi, og så har vi en sånn samling rundt bål eller fellesskap da. Og vi har et misjonsprosjekt som vi støtter da, så vi hører jo fra det også. Ikke hver gang, men innimellom. Hvorfor er det behov for et samlingssted, sånn som vandringsmannen er? Det er ikke alle som er laget for å sitte liksom i sofaen og spørre hvordan har du det med Gud i dag og sånn da. Så jeg tror for meg og for oss så passer denne formen veldig godt da. Så en naturlig, fin ting å gjøre, så får du kombinert flere ting på en gang. Hvem er det som kommer hit i kveld, Magne? Ja, det er en gjeng mannfolk da, fra Nordstrand, Manglerud, litt sånn område på høyden her. Ja, ja. Det er det. Og så går dere i vei. Ja. Er det sånne trente folk? Nei da, det er ikke noe treningstur vi skal ut på. Det er et mannfolkfellesskap som har voksne gutter som er glad i å være ute. Ja, gå tur. Da står jeg her sammen med gutten i gult. Er dere klar for tur? Vi er stort sett alltid klare for tur, så det er et ekstra positivt element da, når vi kan dra sammen i gjengen her. Det er ikke sånn at dere må motivere dere før dere drar hjemmefra? Nei, det går av seg selv. Ja, tvert imot, vi blir jo veldig demotivert hvis vi ikke får dratt på disse turene. Da er vi klar for en ny tur i marka. Velkommen på Vandringsmannen i kveld. Spesielt velkommen til vismann, Knut Grønvik. I dag skal vi gå til Rundvann. Vi skal gå stien inn her. Det er altså Knut som er vismann, og Knut, hva er tema? Jeg tenkte i dag skulle jeg snakke om noe som jeg vet at vi alle er interessert i, nemlig penger. Hva skal vi med alle pengene våre? Da ser vi frem mot en god kollekt til misjonsprosjektet. Ja. Ok, er vi klar? Ja. Yes. Du har vært med på det her mye, du? Ja, det begynner å bli noen år nå. Jeg husker ikke helt hvor mange, men det er sikkert en 5-6 år eller noe sånt. Hvorfor er du med på det her da?
Nei, det er flere grunner, tror jeg. Det ene handler jo om at jeg er glad i å bo i skauen. Jeg er i skauen flere ganger hver eneste uke, så kjenner jeg er avhengig av å komme ut i skauen. Og så er det det at det er hyggelig å ha følge av og til. Du er ganske ny her, du, Arne. Ja, det er andre gangen jeg er med. Første gangen så traff jeg på disse helt tilfeldig. Og så så jeg at broren min var med. Du så det bare, wow, der er han. Ja, så da ble jeg med på resten av turen den gangen. Og nå? Nå hadde jeg skrevet opp på kalenderen at det var tur i dag. Og så ringte broren i går og lurte om jeg ble med. Og det gjorde jeg. Ja. Hei, kommer fram, gitt. Ha en gang. Yes. Ja, sånn at det første jeg sitter her. Jeg kan også få låne. Ja, vel. Det blir fryst hos deg, det er kanskje. Ja. Det var ikke så mye. Gutten i røyken, vet du. Ja, da. Neida, det var en grei tur. Det var ikke så langt. Nei. Neida. Men ja, praten gikk greit nå med oss? Ja, vi hadde mye fine samtaler. Ja. Mm. Så det er jo det som er hyggelig med disse turene. Vi får prate litt og erte hverandre litt og sånn. Og så får vi prate litt om alvorlige ting også. Hva er det dere prater om da? Det er jo forskjellig da. I dag så prater vi litt hvordan det går med familien og barna og litt sånt. Jobben og... Det finnes sånn skikkelig gutteprat altså, som går på dybden. Ja. Det er ikke bare fotball. Nei, heldigvis ikke. Ja, tusen takk for at jeg fikk komme og være med på Vandringsmannen. Jeg har blitt bedt om å komme hit som vismann. Det får stå for Magnus og deres regning. Men jeg har nå tenkt å dele noen tanker med dere om penger. Er det sånn at penger er et veldig personlig tema, som det ikke er så lett å snakke om, i alle fall ikke hvis man kommer inn på hvordan vi bruker våre private penger. Det er nesten det mest private av alt, et slags sånt siste tabu i vårt samfunn. Vi burde ha høyere mål med de pengene vi har til overs. Enten det er fellesskapets store pott, eller det er våre private. Vi burde ha høyere mål enn det ene mål at det skal bli flere av dem. Penger altså i en misjonsgruppe. Hvorfor temaet her? Ja, nå er jo misjonsgrupper vant med å gi penger. Men det er også sånn at Jesus snakker veldig mye om penger, og også om farene med å ha mye, eller å ha for mye, eller stadig ønske seg mer. Og det var vel mer det som var utgangspunktet for mine tanker i kveld. Jeg var jo litt heldig med prekenteksten som var i går på søndag da, som man nettopp tar opp temaet. Dere kan ikke tjene både Gud og mammon. Søk heller Guds rike først og hans rettferdighet, så skal dere få alt det andre i tillegg.
Det er i alle fall ingen tvil om at tema penger er et tema som Jesus var innom veldig ofte. Og det er kanskje påfallende hvor lite det egentlig er fremme i forkynnelsen i den kirken som er blitt til da, i tiden etter ham. Noe av det som jeg stoppet opp ved, Knut, i det som du delte, det var dette spørsmålet, hva er nok? Jeg synes jeg har lært veldig mye av de generasjonene som nå har gått foran oss. De hadde ikke så mye å ta av. De hadde helt andre mål på hva som var nok. Men likevel så makta de i stor grad mange å dele. Og for meg så står mange av de menneskene jeg har møtt som veldig rike mennesker. Selv om de satte grenser for å være nok på et helt annet sted enn det vi gjør. Men det gjorde dem rike ved at de delte. Det er en viktig arv. Men noe av det som jeg også er opptatt av, det er at det er ikke noe galt, snarere tvert imot. Det er riktig å forsøke å forvalte pengene slik at det blir framgang og vekst. Men jeg tror nettopp det at vi tar det opp, og det er en av grunnene til at vi har en sånn gruppe, at vi kan snakke om også om sånne ting. Dessuten har vi et flott misjonsprosjekt som løfter menneskeverd og løfter de som trenger det, de forfulgte kristne. Det er Sat 7 sitt. Det er mange kristne organisasjoner som er sammen om det. Misjonsselskapet har det som et av sine store prosjekt, som satsing i Midtøsten. Og da sender vi neverkoppen rundt. Herre, takk for din varetekt over oss. Takk for at vi skal få lov til å vandre videre og vandre hjem nå. Og være i dine hender. Amen. Du som er i himmelen. La ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Det er noe eget ved å være mannfolk på tur, som ikke er så lett kanskje å sette ord på. Så er det noe helt spesielt ved å sitte rundt et bål. Det er noe helt urmenneskelig ved det. Det blir litt stemning av det. Det er ikke bare stemning, tror jeg, men man sitter og ser inn i et bål. Det kan gjøre at det kan bli lettere å snakke om en del ting også, fordi man faktisk ser mot samme lyset og ikke... Åpner litt opp. Ja, det åpner opp. Du, hvis noen andre har lyst til å dra på tur på denne måten, hva gjør de da? Ja. For å få tips. Nå håper vi mange er blitt inspirert til å starte vandringsmannsgrupper. Da tar dere bare kontakt med det norske misjonsselskapet. Det er dagens oppfordring, så kom dere ut på tur. Nå skal vi gå hjem. Da vandrer vi. Thank you.